Hei på deg, og hjertelig velkommen til IKT PedMook. Jeg heter Magnus Nord, fagansvarlig for dette studiet som heter Pedagogisk bruk av IKT, og som en del av IKT for lærere på Høgskolen I Østfold. Denne filmen spilt inn av begynnelsen av desember 2018, og nå kan jeg fortelle at nå modulen I digital studieteknikk og sammensatte tekster, de klare for studering. 15. desember håper vi at vi også publiserer modul 1, IKT og læring, og modul 4, digital dømmekraft. De resterende modulene håper vi kommer rundt nyttårsskiftet. For deg som klar for å begynne å studere, så det altså mulig. Innleveringsmappene åpne I disse modulene, og du kan begynne å levere. Det som kanskje viktigst å poengtere, det at modulen sammensatte tekster, der har vi også en av studiets to eksamener som får gradert karakter. Den skal leveres fredag I uke 9, eksamens mappe 2, sammensatte tekster. Og dette en modningsoppgave som du må jobbe med over tid, så det kanskje lurt å allerede nå begynne å jobbe med modulen og begynne å se på eksamensoppgaven der du skal lage en sammensatt tekst. Og da må man finne en original tekst av kanskje litt eldre og litt mer analog utgave, som du da må begynne å titte på og sørge for rettigheter til og så videre. Alt den infoen du trenger, den finner du inne I modul 2, men jeg anbefaler deg allerede nå. Eksamensteksten og eksamensoppgaven ligger ute og åpen, og det mulig å begynne på det. Det mange studenter lurer på hvordan får jeg nå da tilgang til pensum? Ja, det første jo at du må få opptak til studiet. De av dere som fikk opptak til IKT for lærere 30 studiepoeng, og altså har valgt både IKT-MOOC og IKT-PedMOOC, dere må gå inn på studentweb og semesterregistrere dere. Det at dere godtar studiet. Innen en time etter du har gjort dette, så vil du kunne logge deg på Canvas, og da vil du se at du vil ha tilgang til dette kurset som heter L102 IKT 15-1. Det kursrommet I Canvas for IKT PedMOOC. Så til de av dere som søker på dette studiet. Dere har for eksempel gått inn på denne adressen www.hiof.no/lustudier/mook. Og når dere kommer inn på den adressen, så kommer dere til denne siden, og da går dere og trykker på søk via EVU-web på denne måten. Og så søker dere inn med å logge inn og så videre, trykker på dette studiet, og så her, og så kan dere apply this course, trykker på den. Og da skriver den indikasjonen din for å logge inn. Det som det kan ta opp til en uke fra du har trykket på den til dette blir tilgjengelig I Canvas. Det vil si at man bruker opp til en uke å vurdere det. Og så må man huske på å gå inn på studentweb og godkjenne utdanningsplan. Når du har søkt opptak og fått opptak, så vil du få en e-post fra Høgskolen I Østfold som bekrefter opptaket ditt. De av dere som var student på IKT-MOOC I fjor, eller I 2018, dere bør ikke sende inn dokumentasjon. Helt nye søkere, dere må følge beskrivelsen og sende inn den informasjonen som etterspørres I den e-posten dere mottar fra Høgskolen I Østfold. Så når dere kommer inn, så dere I gang. IKT-MOOC står da klar. Vi kommer til å fortelle på kursets Facebook-side. Vi oppfordrer alle til å gå inn og bli medlem av denne Facebook-gruppa. Tilsvarende informasjon kan man også stille spørsmål inne I diskusjonsforum I Canvas for de av dere som ikke vil på Facebook. Men her inne sender vi ut informasjon etter hvert som de forskjellige modulene ferdig. Tilsvarende kommer under generell informasjon I Canvas også. Og da forteller vi fortløpende når modulene klare for å begynne å studeres. Da
er egentlig bare å ønske god jul og ha det så bra. Studiet starter formelt opp i slutten av januar, men det er mulig for dere som vil ligge litt foran, og det tror jeg er lurt, å begynne å studere nå. Merk at IKT PedMook har en del flere bundne frister enn det som mange opplevde i IKT MOOC. Og for å finne ut når disse fristene er, så står de delvis inne på StudentWeb, men de står også nederst på denne siden her. Her ligger semesterplanen som et Google-dokument. Du kan også klikke her for å få den i et storformat, og her kan du da se hva som skal leveres hvilke uker. Farvekodene er at lysegult her, det en multiple choice test som du gjør når du vil. Oransje, det innleveringer som skal være ferdig i løpet av kurset. Men alt med rød bakgrunn, det har gitte datoer for levering. Så følg med på denne semesterplanen på de som røde, for de absolutte datoer der ting skal leveres innen. Og da kan vi jo blant annet se at eksamensmappe 2, sammensatte tekster, den skal leveres 1. mars, fredag 1. mars, klokken 14, og det eksamen i sammensatte tekster. Da får du ha riktig god jul!